it's on you. I dag så skal jeg ha en video I samarbeid med MissPerfect.no. Grunnen til dette var ikke fordi jeg ville ha masse sminke. Dette var mest fordi det et nytt merke som heter Bronx Colors Urban Cosmetics. Det ser sånn her ut, det her merket. Og grunnen til at jeg ville samarbeide med dem I en video fordi det et nytt merke, og det veldig rimelig I pris, så det ikke noe dyrt. Det veldig, hva skal jeg si, billige priser, men samtidig så håper jeg at sminket veldig bra. Så jeg tenkte at det veldig mange yngre mennesker som ser på YouTube-kanalen min, som kanskje ikke har begynt med sminke, eller som kanskje ikke har lyst til å bruke store summer på sminke, som jeg veldig ofte har en tendens til å gjøre. Og da tenkte jeg at det her merket kan vi teste ut, og se om det verdt det, eller om det bra, eller ja. Nå skal ikke jeg sammenligne med sånne dyrmerker, nå skal jeg sammenligne om det bra eller ikke til prisen. Og det jeg veldig spent på, for jeg har fått veldig masse kosaker. Jeg fikk en eske da, og oppi her så det veldig mange kosaker. En ting må jeg skryte av, det at jeg fikk to foundations, en lys og en mørk, så jeg kan blande. Tusen takk. Det veldig mange som ikke skjønner det når de tilsender sminke, men dere... You got it. Vi kan egentlig bare starte. Så jeg skal ha det på, så skal jeg komme tilbake igjen etterpå. For å si hva jeg synes om sminke, eller hvor lenge den har holdt og sånne ting da. Det selvfølgelig noen produkter jeg ikke har, som bryn, som jeg har gjort selv. Og pudder, som jeg også skal bruke selv, men det... Men ja, vi kan starte med den her lipbalmen. Ja, det en flavored lipbalm. Den lukter veldig godt, den lukter veldig sånn sommer, og jeg synes den lukter litt av... Litt parfyme, men samtidig... Friskt som frukt. Jeg ikke så nøye på liksom lipbalm, så den fukter veldig bra, synes jeg da. Så ja. Da kan vi starte med primer. Jeg har den her Pore Minimizer Studio Line. Ja, den veldig fin pakning. Jeg elsker pakninger på de fleste av produktene, eller sånn å si alle. Det bare en sånn som skal minimere porene du har I ansiktet da. Og liksom lukke dem og fylle dem. Så ja, den matt og fin og ja. Den sånn tjukk konsentrens. Konsistent som den skal være. Smøre det inn der du har porer. Jeg har ikke så veldig mye porer, men jeg elsker fortsatt å bruke det, for jeg føler at liksom sånn her primer og sånn dekker porer fra at jeg føler at sminke legger seg mye bedre oppå, og ja, det ser veldig sånn smooth ut. Jeg ser jo forskjell da. Jesus. Det har liksom mest porer sånn her, her og her, hvis jeg... Så da går vi over til foundation, og det her waterproof foundation. Ja, hva skal jeg si? Den lyseste I fargen... Den her 02, den her 04 da. Nå skal vi bare blande litt. Vi sier at det her går. Jeg tror kanskje den litt for gul på min hodtomme, men vi blender ut. Så jeg bare bruker en beauty blender til å blende ut på huden. Jeg tror kanskje jeg kunne blande om enda lyset. Nå ser jo ikke dere så godt da, siden lysstyrken og det på et kamera og sånt, men... Det jeg liker godt med den her da, den blender seg veldig bra ut, og den fortsatt ikke sånn matt finish da. Men samtidig så den ikke veldig sånn rennende og kremete og... Dette jo første gang jeg prøver denne sminka, så liksom... Jeg har jo ikke peiling på hvordan... Den funker og sånn, så jeg har jo ikke noen metode for å få det til å se best ut og sånne ting. En ting kan jeg si, og den dekker veldig bra. Ok, fargematchen var ikke bra nok banna, men ja. Og jeg kan også si at lite produkt går en veldig lang vei. Altså, jeg vet ikke om du ser det her, men jeg blander den litt på møk. Ja, ja, det sommer, man kan være litt tan. Sånn, så det neste jeg skal bruke da, det en Boasting Hydrating Concealer. Og det jeg liker veldig godt på den her, at den en tube, og den har en sånn her applikator. Det betyr at man får veldig mye produkt ut av den, så det veldig bra ting. Så jeg bare tenkte å ta den under øya. Altså, den veldig lys da, og det veldig bra. Oi, det blandet seg veldig, veldig bra ut. Damn, så langt så imponerer den sminka han veldig. Det altså, det jo blendet ut med en gang. Jeg synes nesten den her blender seg bedre ut enn Urban Decay sin Naked Skin Concealer, for den må jeg liksom stå lenge og blende ut. Og samtidig så føler jeg at når jeg blender den ut, så blir det røde steder da, på
ansiktet mitt. I like this though. Den er ganske tjukk i konsistensen i forhold til hva de andre concealerne mine er. Så jeg lurer litt på om den kanskje kan crease seg under øyet og sånn, men det får vi se i løpet av dagen. Den lysner veldig fint, men er ikke for mye på en måte, at det er... Altså, den er ikke for tjukk, sånn at det kanskje blir litt sånn cakey og sånn, det føler jeg ikke. Den legger seg veldig sånn lightweight på huden. Den blender som en gud. Dette er ikke noe jeg sier fordi jeg blir sponset av det her. Jeg synes det... Dere vet at jeg sier mine 100% ærlige meninger, og... Uansett om jeg hadde fått en million for uke, så tror jeg ikke jeg hadde blitt gjort det. Ok, så siden jeg ikke har noe pudder, eller fikk noe pudder med, så skal jeg bare bruke NYX Tude Contour Kit, og bruke de fargene her til å legge under øyet, og sette concealerne nettopp la. Altså, jeg håper dere ser hvor liksom lys det er under øyet mitt nå. Og så pudderet la seg... sykt som en gud oppå. Ja, jeg tok litt mye foundation, så foundation la seg veldig sånn, eller den la seg ikke veldig, eller den la seg kanskje litt cake noen steder, men herregud, den er skikkelig jevn. Det er kanskje her det ikke er så jevn, fordi jeg tok lys concealer og sånn, ja. Så, nå så skal jeg prøve å bruke det oppå, det er ikke så tørt, jeg håper det går. Sitt contour kit, eller det er sånn lite contour kit. Og det som er veldig bra med de her produktene er at det er cruelty free, noe som jeg er veldig for, men er veldig dårlig til å sjekke opp. Ja, her er produktet. Det ser kjempefint ut. Jeg tror jeg bare skal ta fingeren min og gjøre det. Nå har jeg muligheten til å prøve denne børsten. Ok, den var ikke for pigmentert, men det synes jeg egentlig er bra, fordi jeg føler at når jeg... Oi, den blender seg skikkelig bra ut den her. Bare se! Det er liksom en sånn kjempe myk og... veldig passende farge. Jeg føler liksom at når jeg bruker cream contour fra andre steder, så blir det så mye produkt med en gang. Men jeg likte veldig godt at den ikke var så pigmentert, fordi da, for meg i hvert fall, og for kanskje yngre mennesker, så er ikke det så veldig kult med masse contour og... Altså, det blir sånn sykt blenda strek, uansett hvor mye produkt du tar på. Det blir bare sånn, det blir ikke sånn harsh. Det blender som en gud, den sminka her. Bare... se, dere ser jo, jeg sitter jo ikke og ljuger, dere ser jo forferdelig godt hva jeg mener. Så går jeg over med beautyblenderen min og blender sånn tilfelleren og streker. I hvert fall, som jeg ser her nå, nå er jeg jo både studio og lyset av sammen, så synes jeg det blender seg veldig pent. Så har jeg den der da. Jeg kan prøve å liksom, jeg legger det ikke under øya, for jeg føler at det blir veldig sånn... Den her var heller ikke for pigmentert, og det likte jeg veldig godt. Men det er fortsatt en veldig lys farge. Jeg tror ikke det var så lurt å legge krem utenpå pudder, nei. Det er rule number one, don't do that. Veldig fornøyd med det. Da kan vi sette. Det er litt sånn sykt flawless, den foundationen. Den la seg veldig sånn, dere vet hva flawless er da. Sånn. Og da har de ikke noe, eller de har ikke tilsendt meg noen, jeg tror, bronzer. Så da... bruker jeg NYX-paletten mitt igjen, og bare tar de vanlige fargene jeg alltid bruker. Altså, herregud, så sinnssykt fint liksom at la seg utenpå her, da. Det liksom blender det så fint. Jeg skjønner ikke hvordan... fordi den her siden, ansiktet mitt, den her, pleier å bli veldig flekkete på kontoren. Jeg har sett hvordan putter ut sånt jeg bruker, det er bare den her siden er veldig sånn vanskelig å påføre på. Men nå så la den seg så fint. Damn! Så nå så skal jeg prøve deres blush, og den her er i fargen 01. Den lukter forferdelig godt. Den lukter parfyme, liksom. Fin og skimmerig, sånn rosefarge, føler jeg. Den la seg så fint. Det er liksom litt skimmer, så det blir litt glød, ikke sant? Og, you know... you know that I'm up to that shimmer. Og så hadde de ikke noe highlighter heller, så da tar jeg highlighteren i NYX-palette. Hvordan... jeg vet ikke om det bare er meg, men jeg synes at fargene legger seg så mye bedre. Eller... ting liksom fester seg så mye bedre når jeg har dette grunnlaget, da. Så nå så skal vi gå over til øyneskygget, og da har jeg den her eyelid primeren. Den heter bare Eye Primer Studio Light. Men den påføres med en kost som jeg elsker. Oi!
Ser ut nå at den gir en litt sånn lys farge. Og den var myk og blandet seg så godt ut. Jeg er veldig for sånne som legger, eller som blender seg godt ut, for da trenger jeg ikke å stå og røske på håret mobi, liksom. I like this. Og så skal vi gå over til selve øyenskyggepalettet som jeg fikk, og det her er Natural Undercover by Bronx. Og jeg vil si at det her er en dupe for enten Naked 2 eller Naked 3, det er en litt blanding. Jeg sier jeg har begge to. Det synes jeg er veldig bra, fordi det er veldig mange unge som, eller folk som ikke gidder å bruke så mye penger på det, sminke, som leiter etter dupes, etter ditt og datt, og sånne ting, og det her jeg sier er, i hvert fall med fargene da, og utseende på den, den ser jo veldig ut som Naked 3, men Naked 2. Så ja, vi skal prøve den og se om det fungerer. Først så bare tar jeg den lyse fargen der, og påfører over hele øyelokket. Oi, det er på min fot. Så går vi over til globalen, og da tar jeg den matte der. Veldig sånn, litt sånn lilla. Ok, den er veldig smooth. Blender seg veldig bra. Som alt annet jeg har vært borte til. Jeg tror jeg tar den der over hele øyelokket. Det er en litt sånn champagne-rose-gull farge. Og den legger... Oi, oi, oi! Denne var pigmentert. Da tar jeg der, den brune skimrette fargen der, og den skal jeg liksom legge litt i globalen, og litt sånn, jeg er ikke så god på å forklare, opp i globalen og litt i ytre corneren og litt sånn der. Og jeg liker veldig godt at de blender seg veldig bra. Da blender jeg ut mesteparten av det her. Sånn, og så skal jeg bare ta en lyse fargen der. Med skimmer i, og legge inn i kroken av øyet. Og under brynsbue. Så jeg fikk både en gel liner, den her heter Gel Line Pop, Long Wearing Formula. Og jeg fikk en mascara. Den her synes jeg var kjempegul. Den er veldig tung, som er veldig bra, synes jeg. Den ene siden er mascara, og det er en veldig svær børste som vil si veldig mye volume. Og den andre siden er en sånn... Du tar på først, sånn at det gjør at vippene blir lengre. Men siden jeg har vippe-extension, så vil jeg ikke utsette vippene mine for noe ødeleggelse. Eller jeg vil ikke miste dem på grunn av at jeg bruker det her, for jeg kan ikke bruke sånn her. Jeg kan ikke bruke sånn her når jeg har vippe-extension, så dessverre så får jeg ikke prøve det her. Så da er de siste tre tingene, det er to liquid lipsticks, eller matte lip tints. Og lip balm, soft shine, sheer color. Dette er en sånn chubby stick, vil jeg kalle det, som du tar på leppene. Åh, den lukta godt. Og det blir en veldig sånn naturlig fin farge. Og det her er jo to liquid lipsticks, vil jeg kalle det da. Eller lip tint, som først er litt glossy, og så tørker den matt. Den her er fargen 01, og den her er fargen 10. Det tror jeg skal gå for den nummer 10, fordi den her er lilla. Da tar jeg den her. Jeg er ikke noe god på å påføre liquid lipsticks uten lip liner. Først må jeg bare si at pakningen er sykt fin, og det er veldig bra at du kan se under her hvordan farget det er. Jeg bruker veldig sjeldent sånne rosa farger, men denne synes jeg var veldig fin, for den var sånn dus mauve rosa. Og den har allerede tørka halvveis matt. Jeg likte fargen, den ble mye mer naturlig når den tørka. Jeg liker denne sminka. Ok, så det her var litt sånn påføringen av sminka, og litt sånn hva jeg synes over er beis. Nå skal jeg liksom si hva jeg synes ser veldig bra ut når jeg ser på meg selv. Jeg likte veldig godt at øyenskyggen var naturlig og ikke for, skal jeg si, ikke for ille. Det la seg veldig pent på og liksom der. Foundation ser utrolig bra ut. Blushen, den synes jeg er sykt fin farge, og cream blushen, den la jo... Alt la seg skikkelig bra på denne her, liksom basen. Jeg er kjempefornøyd til. Jeg skal se selvfølgelig. Så jeg skal komme tilbake om noen timer, og så skal vi se hvordan sminka holder på. Dette giller jeg. Ok, så nå har jeg hatt på sminka. Ja, jeg tok den på rundt 2-tida, nå klokka 10:30. Så skal vi helt enkelt se hvordan den har holdt på. Altså, her så ser det ekstremt bra ut. Så leppestiften har selvfølgelig dette, ja, fordi jeg spiste, og den så ikke pen ut, så jeg tok den bare av. Men det hadde skjedd alle leppestifter. Den er sånn at den holdt på veldig bra. Smuldret. Jeg ser at det har blitt smuldret bittelitt her nede, og det er fordi jeg tok først pudder, og så
concealer etterpå, så jeg skjønner liksom hvorfor. Concealeren har holdt veldig bra på. Den har lagt seg bittelitt i rynkene mine, holdt jeg på å si. Men det er ikke mye i det hele tatt. Her så har den liksom noe av dette, ja, mens andre sitter litt godt på. Nesa mi har nesten ikke noe mer produkt igjen. Contouren sitter fortsatt på, highlighten sitter fortsatt på, altså... Alt i alt så er jeg veldig, veldig, veldig fornøyd. Den har så vidt creaset litt, og jeg ser egentlig ikke at jeg har så veldig mye øynskygge på akkurat nå. Men jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd etter hva produktene koster, og etter hva, liksom, nå har jeg hatt på veldig, veldig, veldig lenge. Det er liksom ikke normalt å ha på sminke så lenge, kanskje. Jeg har ikke touchet opp noen av sminken, så det er liksom, det er veldig, veldig bra. Jeg er veldig imponert over det her merket. Så for meg så vil jeg gjerne Jeg vil gjerne anbefale dere som ikke har lyst til å bruke mye penger på sminke, og kanskje nybegynner og litt sånn der, å starte med det her. Det er veldig bra startsminke. Altså, man kan ikke sammenligne det med dyr sminke, for det jeg er kjempefornøyd. Så hvis du vil sjekke ut denne sminken, så legger jeg linker under, og sjekke ut siden og tingene og alt sånt der, og ja. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi. Ha det bra!